Hårfin opp venstre. Da ser du Karlsen. Ja. Og bom venstre. Ja. Ja, han et 19 bak nå. Ja, Ole Einar han nærmere. Han 45 sekunder bak Birnbacher på veien til tredje skyting. Han han går fryktelig i øyeblikket, Ole Einar. Ja, skyt fullt hus nå, da. Og fullt hus. Ja, da! Ja, kom igjen. Ole Einar Bjørndalen fra Sien. Ja! Jeg tror han vinner, jeg! Jeg tror han vinner! Hvor mye er han bak? Nei, vent nå litt da, Jon. Ja, jeg venter på deg til du kommer. Det veldig langt til passeringspunktet. Han har en sjanse. Ja. Ja, han har det. Han har det, skjønner du. Han har det, skjønner du. Han er bare 17,8 bak. Han er 17,8 bak. Han er så vidt bak Birnbacher her oppe. Han er så vidt bak. Han er ett bak. Ja da. Hva var det vi sa? Se på tida. Han knuser de andre. Går inn 14,3 sekunder foran Andreas Birnbacher. Og så ser du opp på tavla. Og så kan du spille, Ole Einar. Ja!